Velkommen til Lofoten, og velkommen til Å. Vi står helt ytterst, så langt du kan komme ut i Lofoten, og kan du gjette hva klokka er? Klokka er nesten 2 midt på natta, og se så lyst og fint vi har det her. Vi er nå ute og prøvekjører den aller nyeste Volvo 9900 her i Lofoten. Dette her er en kundebuss for Bussring, og nå skal vi kjøre den i Lofoten for å se hvordan bussen oppfører seg på norske veier. Før vi i det hele tatt går inn i bussen, så må vi bare snakke litt om de nye siderutene. Volvo har nå virkelig tatt grep i sin 99. Før har det vært en jevn linje hele veien, og nå har Volvo laget et sånt fjellandskap. Og hvor er det da bedre å teste bussen enn i kanskje det vakreste fjellandskapet vi har her i landet? Aircondition er også flyttet lengre frem for å få et lavere tyngdepunkt for at bussen skal bli mer stabil, og det fullfører også designet. Og dette her gjelder også for den nye 9700, og hvis ikke du har sett testen vi har laget om den, så ligger den på link her oppe nå. Velkommen ombord i nye Volvo 9900. Vi er nå ute og kjører denne her nye bussen til Bussring, og bussen er allerede i ordinær trafikk, og dette her er blant de aller første Volvo 9900 i trafikk i Norge i dag. Og vi får nå lov til å bruke den en natt i Lofoten for å gjøre denne her busstesten i kanskje noe av den vakreste naturen Norge har å by på. Denne nye bussen til Bussring, den er treaksla, og inne så er det 53 seter, og lengden på bussen er 13,1 meter lang. Så den er ganske fullstappet ved tanke på lengden, men igjen så er det en meget stødig og stabil buss å kjøre. Bussen har en motor på ca. 460 hestekrefter, og den er utrolig behagelig å kjøre. Den er enda mer lydløs enn med busstesten vi gjorde med Volvo 9700, og det merker vi også for bussen er høyere. Det er en bedre finish på denne bussen i forhold til dens lillebror. 9900 har, som vi kjenner til fra før, dette flotte teatergulvet, som gjør at når du sitter helt bak i bussen, så har du fortsatt en stor og fin oversikt over alt som foregår selv fremme i bussen. Volvo har valgt å fjerne sjåførdøren på denne her nye modellen, og dette her har vært videreført helt ifra de gamle drøgmøllertidene, men nå er sjåførdøren borte, og nå får du bare benyttet deg av inngangsføren. Ellers er førerplassen utrolig fin, og den har dette skinnrattet, den har en finish med noe mer silverelementer, og ting ser mer spektakulært ut enn i 9700. Men utover selve rattet, og utover noen detaljer med noe sølv i innsteget og noen sølv i panelet, så er det ikke mye forskjell å spore fra en 9700 til en 9900. Men du får ikke den ekstra luksusen av å kjøpe en 9900 for sjåføren. Normalt så prøvekjører vi demobusser, og det er jo busser som fabrikken har spesifisert. Men nå kjører vi en helt vanlig kundebuss, og det er veldig spennende å se forskjellen på en kundebuss som er helt ferdig fra fabrikkens side, til en demobuss som man på en måte fortsatt jobber med å finne løsninger og prøve å selge inn løsninger til kunde. Denne her bussen er også utstyrt med et kjøkken, som gjør at sjåfør kan stelle seg opp og lage litt kaffe, ordne litt kos for passasjerene når de tar seg en pause på veien. Og det er nok noe som passasjerer setter veldig pris på. Volvo 9900 er 2 cm høyere enn den gamle 9900. Denne bussen den er 3,85 meter, og det gamle bygget var på 3,83.
Nå er vi ute og kjører en rute som denne bussen her kommer til å gå veldig mye på. Bussring har utrolig mye turistkjøring, og på sommeren så går disse her bussene i Lofoten til Nordkapp, og de går rundt om i nord og viser fram det vakre landskapet vi har her oppe til våre turister. På vinteren så går disse her bussene inn til for eksempel Breivikeide eller til Alta, til Nordkapp, og får virkelig testet seg inn på vinter i Troms og Finnmark. Og det er ikke bare spøk å kjøre rundt på vinterføre her oppe, og været kan endres før du aner det, og plutselig så er veien stengt bak deg. Så her oppe så har Bussring bestilt det beste av beste material de kan få til sine busser. De skor bussene med de beste dekkene de kan få, sånn at de er velutstyrt til alle årstider. I dag så har jeg faktisk problemer med å være saklig og prøve å være et tema om bussene, fordi området vi kjører rundt i dag, det er på sitt aller vakreste. Og vi har prikket inn den dagen i år som er også helt skyfri, og midnattssolen ligger perfekt noen centimeter, altså i bildeform i hvert fall, over havet, og det er altså så billedlig perfekt. Jeg hadde en visjon og en drøm da jeg visste at den bussen der skulle komme ganske tidlig opp til Tromsø og ta den ned til Lofoten og filme. Og så klaffer det med at Bussring har bussen på kjøring i Lofoten de her dagene, sånn at vi kan komme opp og prøvekjøre den her i dette her fantastiske terrenget. Lofoten kan virkelig være ganske værhardt, men i dag så har vi prikket inn en dag som har vært helt fantastisk. Hvor i verden må du vente til midnatt for å få det beste sollyset? Det må du her i Lofoten. Jeg blir bare målløs. Sitte her og se rundt seg. Bussen har dynamic steering, og det er utrolig bra verktøy å ha her inne i Lofoten. Det er ganske dårlige veier, og det hopper og spretter, og da er det fint å ha en elektronisk styremekanisme som gjør at rattet ligger stille og stabilt når det begynner å humpe og sprette. I tillegg så er det utrolig lett og smidig å manøvrere når vi kommer i disse her partiene med mye svingning. Jeg sa at Volvo 9700 var utrolig stille og rolig, men denne her er enda mer stille om det er mulig. Det er ikke en vibrasjon å spore, og det eneste vi hører det er viftene som går i gang en gang iblant. Og det er akkurat som i 97, det er ikke noe mer støy lenger bak i bussen enn hva det er her fremme. Volvo har endelig klart å lage en ordentlig godt isolert buss som er stille både fremme og bak. Og sjåføren som har denne her bussen fast, han har bare fått kjørt den et par dager, men han sier at bussen er bedre isolert her fremme, og har troa på at den bussen her kommer til å bli en mye mer stabil vinterbuss. Så han sa faktisk at han tror at dette her er det beste bussbygget Polen noensinne har laget for Volvo. Til forskjell fra 9700 så har skiltkassen i denne bussen her blitt installert på en fornuftig måte. Vi kommenterte i videoen om 9700 at skiltkassen henger alt for lavt, så du ser ingenting bakover i bussen. Men nå har de klart å heve skiltkassen enda høyere opp, og nå har du god utsikt selv når du sitter langt bak i denne bussen. For å oppsummere denne bussen så er jeg utrolig fornøyd med kjøreopplevelsen av den nye 9900. Det føles som den best sammenskrudde Volvoen fra Polen jeg noen gang har kjørt.
Jeg har ikke den vindstøyen som de gamle 9-9-ene ofte kunne produsere, og den vindstøyen kom ofte ifra førerdøra som var her fremme. Og nå er førerdøra borte, og jeg tror at noen kommer til å savne den. Men bortsett fra det, så har bussen blitt utrolig god. Den nye bussen har virkelig fått et løft i designet, og utvendig nå så har bussen gått fra å være en flott turbuss til å bli en eksklusiv og spennende turbuss. Og så blir man jo også blendet av at man reiser rundt i Lofoten, kanskje noe av det vakreste Norge har å by på, og man blir jo helt bergtatt av alt det vakre vi har rundt oss. Så jeg er veldig fornøyd med prøvekjøringen av denne nye Volvo 9900 i vakre Lofoten i det her været. Tusen takk for at du så filmen her i dag, og jeg håper du koste deg på tur med oss her i Lofoten. Og om du likte hva du så håper jeg du klikker på knappen her nede, for den heter abonner, og da får du med deg alt som skjer her på Bussmagasinet i fremtiden. Vi ses i en annen buss på en annen plass. Ha en god dag!